Alright, hjertelig velkommen tilbake igjen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elonorovin, og for en stund siden så lå jeg ut på kanalen et spill som heter Higher eller Lower. Og i dag så skal jeg ta og prøve å slå min forrige rekord, som var på 12 riktige svar. Som bare for jeg husker, så var det 12 riktige. Så ta bare og kjøre på, for dem av dere som ikke vet hva det her er, så har du, så har Google en sånn månedlig søk. At folk søker på for eksempel Pink Panther, da. Det er 368.000 stykker som har søkt på det. Og så har folk søkt mer på groupen enn Pink Panther. Og jeg vet ikke hva groupen er, helt tatt, egentlig, så jeg tror ikke den har mer søk heller. Det har den, oi herregud, den har 16, nesten 17 millioner. Wow, den har 17 millioner søk. Jeg må selv søke på hva det er. Ok, The Big Lion King har 301.000 måtelige søk, og Taylor Swift har sikkert 2 millioner, skal vi se. 6, og 7, nesten 8 millioner, og steke Super Bowl var vel det, nei, var ikke Super Bowl nå, eller var Homecoming? Jeg vet ikke, jeg bor ikke heller, vi har ikke Super Bowl i mange, tror jeg. Men jeg tror faktisk ikke den har mer søk enn Taylor Swift, og det hadde den ikke. Supert, T-Mobile, en reklame, nei, hva er det for noe? Hva er det egentlig er for noe? Har ingen ansvar på hva det er, men har sikkert ikke mer søk. Det har den, å fytti katta. Det var seriøst mye mer søk på. Ok, filmen Jaws. En superbra film. Kyle Field har, må, tror ikke jeg har mer søk, eller sånn tatt. Nei, 6600, det er ikke veldig mange som sikkert det er. Eneste gangen folk søker på Kyle Field, det er sikkert når folk har skoleoppgaven og sånn. Donna Summer har garantert mer enn Kyle Field. Det har han, skal vi se, nå går det mye bedre. Alcoholic Anonymous, det må vel gå bedre. Ser jeg 4 millioner, og i svarteste, Jaws har ikke mer, kan ikke. Nei, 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 det går ikke at Jaws har mer søk enn det. Jerusalem må jo ha mer søk da. Ja, og det var akkurat likt, det var akkurat likt. Betty Boop, jeg vet ikke, jo Betty Boop, jeg vet ikke hva egentlig det er, det en tegneserie, eller er det en film, eller er det en serie, jeg vet ikke hva det er, klesmerket, jeg har egentlig ingen anelse, men jeg tror faktisk Betty Boop har det, men jeg vil velge å si at den ikke har det, den har, ok, jeg har fått ikke mer søk, nydelig, Robert De Niro, har ingen anelse på hvem det er, jeg kan ikke, jeg har sin relativt, å herregud, Robert De Niro har jo masse søk da, hvem er det, men i hvert fall, vi fikk 60 score, det er supert, det er halvparten av det vi fikk sist gang, vi kjører på. Ok, så her begynner det å bli litt spennende, vet du. Her har vi Breast, altså puppa, og så har vi Illuminati. Hvem av dem her har mest søk? Og jeg tror faktisk Illuminati har mer søk, altså enn puppa, beklager. Jeg vet at folk er glad i det, men Illuminati tror jeg nok har mer enn puppa, altså jeg tror det. Famine, jeg vet ikke hva en gang, det er sikkert noe sult eller noe sånt, jeg har ingen anelse, men jeg tror faktisk Illuminati er høyere opp enn det. Parkinson's disease, det er, jeg husker ikke helt hva det var igjen, men jeg har hørt om det veldig mange ganger. Jeg tror faktisk det har mer søk, vær snill, sånn at den har ikke noe mer. Ok, nei, da, let's pretend that never happened, det tror jeg er en veldig god idé. Ok, så den fantastiske merket Chanel har 1,5 million månedlig søk. Prada har ikke mer enn Chanel, det tror jeg på. Har ikke det, vet du, for jeg har ikke hørt om Prada før. Big Brother må vel ha mer søk enn den der. Har den to, steike, det er mange treffer der, det der er mange treff. Queen Victoria har ikke mer søk enn den der, det tror jeg ikke. Ikke med en 2 millioner, ass, det skjer ikke. Jurassic World, det må vel ha med, det er mer spennende enn Queen Victoria, sikkert. Puerto Rico, åh, det er en fin by, det er en superfin by. Nei, vet du, jeg velger jo til at den ikke har mer enn søkende, egentlig. Den, ok, den hadde faktisk ikke det, men det var mange søk da, herregud. Car Rental, det er veldig mange som er på ferie, så jeg mener den har sikkert mange millioner. Den har en, nei, jeg hadde akkurat ikke, åh, seriøst, men det er mange da. Good Will Hunting, også en superbra film, The Home Depot. Jeg er ikke sikker på å ha mer, men jeg tror faktisk at jeg har det. Det hadde faktisk det også, sikkert veldig mange som donerer ting der. Psycho har med en halv million, har den det? Nei, han har ikke det. Sikkert veldig mange som søker på det, men det er. Juega German, det er sikkert veldig mange som, det er en tysk YouTuber sikkert. Jeg tror kanskje den har mer søk. Det har den, og fy til katta hvor mange søker den har. Intel må jo ha mer, sikkert en million. Ah, det er likt altså, det er likt, jeg ser så nærme. Vienna har ikke mer Intel, det kan ikke ha det. Vær snill, ja, det går, nå går det bedre, folkens, det går bedre. Ticketmaster,
jeg vet ikke, mange bruker det. Vær snill, please. 9 millioner i svarteste! 9 millioner! Hvor mange konserter, hvor mange show finnes det? 9 millioner i måneden! Fytti katta, ass! Det er mye. Wow, det er mye. Det er virkelig mye, ass. Det er sinnssykt mye. Karate har ikke mer enn solidaritet. Solitary? Harry? Jeg vet ikke helt hva det så. Karate 450. Refugee Crisis. Jeg tror ikke jeg har mer 450, ass. Har ikke det, nei. Nesten 50.000. Det er mye fortsatt, da. Carpenters. Er det et band, eller er det ikke? Ah, det er så vanskelig når du ikke vet hva The Carpenters er, men jeg prøver. Ja, nydelig. Vi er på 10 skala, altså 10. Marvel har mange millioner. Jeg må jo ha, ja, selvfølgelig. Marvel er jo stort, det er gigantisk. Klimatendringer har ikke hatt sånn 2 millioner. Nei, 246.000 av dem, vet du. Michael Jackson er jo fortsatt stor, da. Herregud, 4 millioner i måneden, og han døde i 2011. Det er sykt, altså. 5-star hotels kan ikke ha med Michael Jackson, det tyder jeg på. Det er så veldig mange som har råd til det. Og Google, vet du, nå er jeg spent. Jeg er skikkelig spent på å se på hvor mange søk Google har. Nå er jeg spent, ass. Hvor mange millioner? Ok. Er det når du søker på Google i søkefeltet, eller er det hvor mange som søker på Google? Bruh. Teacher training, det kan ikke være mer enn Google. Det kan ikke det. Vi er på 16 nå, fytti katta. Tax evasion må være mer. Vær snill, please, at det er mer. Vær snill. Ja, det var mer. Det var mer tattooist. Det må være mer enn 2022. Det hadde ikke det, seriøst. Er det så mange som vil bli tatoveringer? Ok. Det var i hvert fall supernærme. Vi fikk 17. Det var mye bedre enn forrige gang, i hvert fall. Så jeg er kjempeglad på at vi klarte å score den. At vi klarte å vinne og score over der. Det er jeg superglad av, klart. Ok, vi prøver igjen. Vi gjør det. Prøver igjen siste gang og ser om vi klarer å slå den. Nikola Tesla, han som faktisk har funnet opp Tesla, det er ganske artig. Nikola Tesla og grunnleggeren av Adidas. Jeg husker ikke helt hva grunnleggeren av Adidas heter, men han heter noe sånn Adidas eller noe sånt heter han. Det er faktisk venner og kompiser, så det er veldig artig. Ok, European Union har sikkert mer søk enn Nikola Tesla, det har han. Dortmund hadde ikke mer enn 500.000, den hadde faktisk 1 million, det husker jeg. To Kill a Mockingbird, det tror ikke jeg har mer enn Dortmund, jeg har ikke hørt noe om det. Judo har sikkert ikke mer søk enn heller, det har han heller ikke. Nå begynner det å gå ganske bra, altså. Uber, mer enn 301.000 søk i måneden på Google. Mer enn judo. Det er virkelig vanskelig, ass. Det er virkelig vanskelig om du vet om man har mer eller ikke mer søk. Dette er vanskelig, ass. Jeg tror ikke. Fytti katta, 9 millioner. Ja, Uber er jo verdenskjent, da. Det er crazy hvor kjent Uber er, egentlig. Men fytti katta, 9 millioner, altså. Det er mye. Bobby Moore, 49.000. Halong Bay, han må vel ha mer. Det har han. Supert. Taipei har mer søk. Har ikke du mer søk da? Du har mer søk enn Balang Bay. Taipei. Stalking har sikkert ikke mer søk. Det var veldig mange som søkte på stalking. Sånn seriøst, det var mange. John Lewis, det er vel med, det er vel reklamesmerket, ja. Eller Lewis, kanskje? Nei, jeg sier det. Heartless Band, hvor mange som søker på det egentlig? 110.000 søker på det, altså. Krabs. Vet du, folk i verden i dag er så rar at de sikkert har mer søkt mer enn, ja, selvfølgelig. Folk har sikkert mer søkt på krabba enn HR-transperson. Det må være. Long Island Iced Tea. Åh, det er godt. Det er supergodt. Det er godt. Det er med sånn fersken som gir. Åh, det er godt, ass. Men det var ikke riktig, ja. Det var ikke riktig. Men uansett, vi fikk score 6. Det er supert. Hvis du likte denne videoen her, så var det supergult om du kunne legge deg en like. Ta gjerne også gjør det. Ta gjerne kommenter. Ta gjerne abonner. Så får du kommentere om du ønsker å ha mer av det her. Jeg synes det er kjempeartig å spille higher eller lower, altså høyere eller lavere. Så du får ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha bra.